Hallo og velkommen tilbake til Vloggmars, yay! I dag så tenkte jeg at jeg skulle snakke om hva som er best mellom YouTube og Twitch. Fordi jeg har jo nevnt tidligere at mange to gamerne som jeg vet om, som har holdt på YouTube, har byttet over til Twitch de siste årene. Og jeg tenkte å snakke litt om det. Så først og fremst så tenkte jeg at jeg skulle nevne hvorfor jeg tror at mange YouTuberer har byttet over til Twitch de siste årene. Og det er rett og slett på grunn av Adpocalypse, som det heter så fint i, tror det var 2016, hvor det var rett og slett det at vanlige medier plukket opp et par små saker på YouTube, som ikke var så veldig stor, men det gjorde at veldig mange annonsører trekte seg ifra YouTube, så YouTube tjente mye mindre penger, og de gikk i kaosmodus, mer eller mindre, fordi at de som hadde annonser på YouTube, de ville at videoene skulle være barnevennlige, de skulle ikke være kontroversielle, det skulle ikke være banning, og så videre og videre. Og derfor endte det opp med at YouTube laget veldig mange nye regler, eller ikke nye regler, men de ble strengere på det i alle fall. Og folk tjente mindre. Vi fikk et sånn fint, lite gult merke på videoene våre, når de ikke var verdig, tenkte jeg å si, til å kunne tjene penger. Så hvis du liksom har bannet eller noe sånt her. Jeg har et eksempel på min kanal, som jeg synes er veldig rart. Men i førre vloggmars i fjor, så laget jeg en video om at jeg ble brannskadd som 3-åring. Nevnte ikke noe grafisk, viste ikke noe bilder. Thumbnailen min var grei og sånn her. Men rett og slett bare fordi at jeg snakket om at jeg ble brannskadd, så ble det demonetiset. Så den videoen der var rett og slett for alvorlig for YouTube. Og det viser jo litt. Og jeg vet veldig mange som holder på med nyheter, for eksempel, eller kommenterer i videoer, de ble demonetiser, rett og slett. De tjente ingenting. Og det er jo derfor veldig mange YouTuber nå til dags har Patreon. Fordi at ikke bare blir man demonetiser, men det pengene man tjener på reklamene i videoene er ikke like mye som det man gjorde tidligere. Og derfor så er det veldig mange YouTuber som har hoppet til Twitch, spesielt gamere, fordi at der er det mer stabilt. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal si det. De har vel reklamer på Twitch også, men mesteparten av inntektene til YouTuberne, eller streamerne, da, det er nok at folk donerer, rett og slett, og abonnerer på dem. Men på YouTube så var det ikke noe sånne der muligheter, annet enn at ja, du kunne ordne Patreon i tillegg. Men det er ikke bestandig så enkelt å få folk over på Patreon og sånne der type ting, og det blir en ekstra sak du må liksom bruke tid på og holde styr på, og ja, bruke tiden din på, rett og slett. Og så er det jo også det som jeg har snakket om tidligere, om at det er vanskeligere å få videoene sine ut til andre folk nå til dags på YouTube. Tidligere så var det ganske enkelt, og for noen år tilbake så likte algoritmene på YouTube veldig godt gaming-videoer, fordi at de var lang og ga en god del klikk og sånn der. Men nå så er det liksom litt mer andre ting YouTube satser på når det kommer til algoritmer. Så jeg skjønner veldig godt at folk har hoppet over til Twitch, selv om jeg synes at det er litt kjedelig, for jeg liker veldig godt å se videoer på YouTube, og spesielt hvis de er litt redigert og sånn der, for veldig mange som har hoppet over til Twitch, de legger enda ut liksom streamene sine på YouTube, men ikke så veldig redigert og sånn der, og da blir det rett og slett ikke at jeg ser dem. Og nå har jo også for så vidt YouTube kommet med et slags system hvor du kan, på et vis sånn som på Twitch, abonner på en kanal, og altså at du da gir dem en viss antall penger i måned, rett og slett. Ikke bare at du abonnerer, men du, jeg vet ikke, jeg husker ikke hva det heter på YouTube. Subber du? Jeg vet ikke. Du gir dem i alle fall litt penger hver måned, da. Og så får du liksom litt sånne inside-greier og ekstra videoer, kanskje, og sånne type ting. Tilgang til videoene før andre, og sånne der.
Men det er ikke alle YouTuberne som har muligheten til å ha det der, fordi at jeg tror det er... Jeg vet ikke om de er håndplukket, eller om de må søke, eller om de må ha et visst antall views i måneden for å ha tilgang til det. Men små YouTuberer sånn som meg har i alle fall ikke tilgang til det. Og derfor må man jo ty til Twitch hvis man skal i alle fall få nok og peng. Fordi at det er jo en god del utgifter med å ha en YouTube-kanal. Altså man må jo kjøpe spill, man må jo ha utstyr. Om harddisken min for eksempel krasjer, så må jo jeg ha en ny harddisk. Hvis mikrofonen min dør, så må jeg ha en ny mikrofon, sant? Så jeg skjønner det godt. Man må ikke liksom tro at å, YouTuberer og streamere, de er bare motivert av penger. Fordi at det er vi ikke, men det er et veldig fint bonus. Og kun dekke utgifter man har til en hobby som liksom gir andre folk forhåpentligvis glede. Det begynte å klø. Så jeg vet ikke. Men hva har Twitch å tilby? De er ikke like panisk når det kommer til barnskap og sånne. De er veldig strenge på nakenhet. Og det er jo for så vidt greit. Men spiller du et voldelig spill på Twitch for eksempel, så er det ikke så farlig. Det kan hende at de har noen sånne 18-årsgrenser. Men det er ikke sånn at du ikke får lov til å ha den videoen. Eller at du ikke får tjene penger på den. Altså, de tar ikke ifra det donasjoner og subs og sånne der type ting, bare fordi at du spiller et skummelt spill. Mens på YouTube, de tar kanskje ikke ifra deg følgere og sånne der, men de kan ta ifra deg muligheten til å i alle fall tjene penger når det kommer til annonser. Og det er jo litt trist. Jeg synes også at Twitch er flinkere til å behandle liksom brukerne sine. Fordi YouTube, de er veldig sånne der hemmelighetsfull, og de vil ikke egentlig fortelle om hva de gjør, hva slags forandringer, hvordan egentlig reglene blir håndsatt og sånn der. Og det er veldig mange YouTuberer som rett og slett bare har fått kanalene sine slettet. Fordi at de har fått 3 copyright strikes på en og samme gang. Og det trenger ikke å være ekte copyright strikes en gang. Det kan bare være noen som liksom late som de har rett på videoen deres og sånn der. Og da er kanalen deres borte, og blir den slettet. Og selvfølgelig, er du en stor YouTuber, eller har kontakt med store YouTuberer, så får du mest sannsynlig kanalen din tilbake. Men, er du en liten YouTuber, sånn som meg, for eksempel, det er ikke sikkert at YouTube har gjort noen ting. Og jeg skjønner det jo, for det er jo kjempemange som bruker YouTube hver dag. Men samtidig, de må kun ha noen slags form for kundeservice, eller i alle fall gi ut informasjonen når forandringer på YouTube kommer. Eller gi ut informasjon hvis det er noe problem med YouTube. For det er så mange ganger det siste året jeg har opplevd bugs på YouTube, for eksempel, og bare, ok, er det meningen at det skal være sånn her? Driver de å teste ut ting? Eller er det noe feil? Og så kan man liksom gå på Twitter og se på YouTube sin Twitter, men den Twitter er så mye, og det er så mye tull. Det er ikke liksom bare sånne infomeldinger, for å si det sånn. Og da blir det ikke at man finner den informasjonen man trenger. Og kanskje er de ikke klar over bugs heller, liksom. Eller så vet de om det, men de prøver å hysje ned fordi at de håper at folk ikke skal legge merke til det. For at alt handler jo selvfølgelig om penger, så hvis de som annonserer på YouTube ser det, så kanskje de trekker seg og så videre og videre. Det er mye styr. Så derfor, jeg vet ikke, sånn sett så liker jeg Twitch bedre, fordi at de virker flinkere til å kommunisere med sine brukere og hvem som faktisk gjør dem til en ting. Fordi at hvor har YouTube og Twitch vært uten folk som har streamet eller lagt ut videoer og sånn der? De kanskje har hatt liksom sånn der The Ellen Show og sånn der type ting, men jeg vet ikke. Jeg ser i alle fall for meg at mesteparten av seerne på YouTube ser på andre ting enn det de kan se på TV. Men det kan hende at det er bare meg. Det tar feil. Jeg vet ikke. Denne videoen
skulle egentlig være en sammenligning, men det har vært mer liksom bare en sånn der YouTube-hate-video. egentlig. Men på Twitch så er det litt vanskeligere å laste opp videoer da. Jeg tror at du må være en viss størrelse på Twitch for å kunne få lov til å laste opp liksom selv videoer. Det du kan gjøre er jo selvfølgelig å bare spille av videoene dine på en stream på et vis, sånn at folk kan sette og se på dem i lag. Og så ligger jo den streamen da i 30 dager før den forsvinner. Så det er jo en mulighet da, men da må du jo selvfølgelig ha en datamaskin stående og spille videoene dine x antall timer eller dager og sånn der. Ja, jeg vet ikke. Men jeg vet ikke, jeg liker veldig godt måten jeg gjør det på nå, at jeg har både YouTube og Twitch. Fordi at da har man liksom eggene sine i flere kurver. Tingene er at altså, alle sånne sosiale medier og sånne her, du vet ikke. De kan alltid komme med forandringer, og de kan plutselig komme med å bare si at nei, vet du hva, vi tjener ikke nok, så nå legger vi ned. Og jeg tenker at hvis YouTube da legger ned, så har jeg mer eller mindre ingenting. Altså, jeg har litt følgere på de andre sosiale mediene mine, men ja, jeg vet ikke, på Twitch så har jeg jo litt følgere nå da. Så det er jo veldig greit. Men det er lurt å putte eggene sine mer enn en kurv. Ikke bare fokusere på, ok, Instagram. Jeg skal bare holde på med Instagram. Og så plutselig legger Instagram ned. Da setter du der på bar bakke og bare, ok, alt jeg har jobbet før er borte. Så det er veldig lurt å ha noe litt forskjellige plasser. Hvis Twitch og YouTube legger ned samtidig, da har jeg et problem. Men jeg tror ikke det blir å skje, for å se det sånn. Jeg vet ikke, det siste tida så synes jeg det har vært veldig mye sånn konkurranse mellom YouTube og Twitch også, fordi at det virker som at Twitch har skjønt at YouTube sliter litt, så derfor har de kommet med det der, for eksempel at folk kan legge ut videoer hvis de er en viss størrelse og sånn der. Og nå til dags så virker det jo nesten som at hver eneste YouTuber, uansett hva de holder på med, har en Twitch-kanal og en Patreon veldig ofte. Men det er rett og slett fordi at YouTube er såpass ustabilt for tida, og man kan ikke stole på dem. Man vet aldri hva de gjør, fordi at de kommuniserer ikke i hele tatt. Og det er ganske problematisk. Det er jo mange som faktisk lever av YouTube-kanalen sin. Jeg gjør ikke det da, men jeg har det mest bare for gøy, egentlig. Men dem som lever til det, hvis YouTube plutselig kommer med noen forandringer, så kan det hende at de plutselig mester alle inntekten sin. Og det er litt sånn skremmende. Så putter jeg an deres i flere kurver. Hvis dere tjener såpass at dere kan leve til det her. Herlighet. Og for så vidt, hvis du bare begynner å... Hvis du er helt i startfasen på kanalen din, så... Ja. Ha både Twitch og YouTube, eller YouTube og... Jeg vet ikke, noen har begynt å legge ut videoer på Facebook også. Det er også en konkurrent da, så vi får se hva som skjer. Men jeg er veldig glad i YouTube. Jeg liker veldig godt å både se videoer og lage videoer. Så derfor er det litt sånn her bekymringsverdig å se hvordan de holder på, og hvor mye tøv det er, rett og slett. Så ja, jeg vet ikke, jeg egentlig tenkte jeg skulle sammenligne mer, men det ble mer en YouTube-hat-video det her. Hva dere syns om YouTube og Twitch? Liker dere begge to eller en av delene bedre? Hva liker dere med den ene? Hva liker dere med den andre? Hva hater dere med den ene? Og hva hater dere med den andre? For begge to har jo både positive og negative sider, tenkte jeg å si. Og ellers får dere takk for at dere så på. Husk å sjekke ut de andre vloggmars-videoene. Ikke bare fra meg, men fra de andre folkene også. Og så, ja, ha det bra!